Second degree burns, first degree fun. Family Guy, søndag 20.00 på Viasat 4. Let's go for a little ride. Har du lyst til å se den nye Fast and Furious-filmen før alle andre? Kjapp deg til viasat4.no/fast for å vinne billetter til førpremieren. Og feir hver torsdag 21.30 med Fast and Furious-filmer. Fire uker på rad. Dude, I almost had you. Presenteres av den nye kinofilmen Fast and Furious 6. Gjør deg klar for